the folk of the sea, we put rum in our tea. We're the folk of the sea, we put rum in our tea. We got grog in our hands and our feet in the sands. We got grog in our hands and our feet in the sands. That's what we do, that's why we live. We're a mighty crew until we're on the ground. Shadow Gambit The Cursed Crew er det nyeste og siste spillet til Mimimi Games. For det har seg nemlig sånn at det tyske selskapet annonserte i slutten av august måned at selskapet dessverre måtte stenge ned. Shadow Gambit blir derfor det siste vi ser av Mimimi Games, selskapet som står bak både Shadow Tactics-spillene og det velkjente Desperados 3. Det aller siste spillet til Mimimi Games følger tydelige gameplay-elementer og stil etter de tidligere utgivelsene, i en spennende, morsom og sprø piratsetting, hvor det blir kastet ut på oppdrag på flere interessante øyer i et strategisk snikespill med RPG-elementer. Afia Manicato er den første av en rekke unike karakterer som du møter på i dette piratuniverset. Etter en kjapp åpningssekvens på Angela's Grave blir Afia kastet ut i et pirateventyr hvor hun må gjenopplive et crew på 7 personer ombord skipet Red Marley. Red Marley er det levende piratskipet til ingen andre enn den velkjente Captain Black Eye Mordecai, som er død. Skipet Red Marley, Afia Manicato og resten av de 7 gjenværende piratene jakter derfor på Black Eye Mordecais fortapte skatt. Og det er rett og slett essensen i storyen, uten å si alt for mye. Som nevnt er skipet Red Marley levende, og har derfor en veldig spesiell kraft som gjør at hun kan lagre minnene sine i en sånn liten krystallkulletingtang. Og med den kraften så kan hun laste inn lagrede minner på nytt. Det vil altså si at du kan bruke denne krystallen mens du spiller til å hoppe tilbake i tid. Du kan altså, mens du spiller på en bane, trykke på en knapp på tastaturet for å ta vare på et minne, og så kan du trykke på en annen knapp for å gå tilbake til det øyeblikket du har et minne fra. Ja, det jeg egentlig overforklarer og prøver å si til deg nå, er at det er en quicksave. Det er en quicksave feature, bare gjort litt mer fancy og nytt. That's the gist of it. Det er meningen i dette spillet at du skal prøve og feile ganske mye, og du skal hyppig bruke denne quicksave-slash-minnefunksjonen, for den er både sentral i gameplayet og i storyen. Men det er ikke bare skipet selv som har litt superkrefter i dette spillet her. For karakterene du kan spille som, 8 totalt, har også sine unike evner. Siden alle er undeads, gjenopplevet av en mystisk forbannelse, har de fått litt kule krefter med på kjøpet de også. Afia kan for eksempel teleportere seg framover et godt stykke på kartet, litt sånn god gammeldags Misty Step for my fellow D&D players, mens en annen karakter kan plante busker som man kan gjemme seg i, og så kan for eksempel en annen karakter fiske fiender vekk fra syne og gjemme dem i sin skattekiste. Variasjonene er mange, og de inviterer til kreativ spillestil for dem som er åpen for å leke med de variasjonene man får foran seg. Dette er også midlertidig hvor vi kommer innom de litt svakere delene av dette spillet. For selv om det er veldig mye variasjon med de 8 karakterene man får spille som, så betyr det også at banen man spiller på i stor grad må kunne fungere for alle karakterene. Og det gjør jo at du får ikke akkurat karakterspesifikke baner, men det blir litt mer streamlined. Ah, Mordecai! You finally returned! Sorry, but I'm not Mordecai. The name's Afia Manicato, freshly hired. Just play along. Yes, I'm Mordecai. I'm here for the Black Pearl. Jeg nevnte det så vidt. Dette spillet er et strategisk snikespill. Du blir kastet ut i forskjellige baner, som da er forskjellige øyer du reiser til i dette tilfellet. Og på disse øyene så må du gjennomføre noen oppgaver for å klare å komme deg gjennom. Og dette må du gjøre i en slags point and click ovenfra-stil, med mye bruk av hurtigtaster. På disse banene så møter du så klart på noen fiender, og de tilhører The Inquisition, som er ledet av en ved navnet Ignatia. Det betyr altså at det blir ganske mye snikmyrding underveis. Your soul is free. Enjoy. Som et strategisk snikespill så finner du så klart klassiske og velfungerende elementer som fiender med viewcones, busker, huler og luker å gjemme deg i, planter å klatre i, tiltrekking av fiender og ting på banen som du kan bruke for å eliminere fienden. Sånn sett så ligner det egentlig ganske mye på andre typer snikespill som jeg i hvert fall har spilt tidligere. Assassin's Creed! Men det er noen kule ting du kan gjøre i dette spillet som gjør at det skiller seg litt ut. For med kraften til Red Marley så kan du pause tiden, og da kan du planlegge en action per karakter. Når du har planlagt en action per karakter, så kan du velge å gjennomføre de med en eneste gang, eller så kan du starte opp tiden igjen og vente til det rette øyeblikket.
Shadow Gambit tillater deg som regel bare å spille med tre karakterer per bane. Det vil altså si at når du har gjenopplivet mer enn tre karakterer, så vil det alltid være noen som må bli igjen til eventuelt neste bane. Så man kan, og bør vel egentlig, velge litt taktisk hvilke tre crewmates du tar med deg ut på et oppdrag. Å spille tre karakterer samtidig var noe jeg trodde skulle bli ganske stress og litt vel utfordrende, men det gikk for meg overraskende naturlig og fint for seg. Det eneste er jo at når noe går galt, så går det veldig fort veldig galt. For å trekke tre karakterer på forskjellige steder ut av konflikt samtidig, ja, det kan fort bli uoversiktlig og kaotisk. Så er det vel egentlig derfor man helst skal bruke denne quicksave-slash-minning-funksjonen ganske mye, da. Banene du spiller på reiser du til mer enn en gang. Ofte opp til tre eller fire ganger. Og da kan du jo fort tro at det blir ganske repetitivt og kjedelig. Og ja, det kan det absolutt bli, men jeg synes faktisk det fungerte ganske greit. Hva du skal gjøre per gjennomspilling av en bane hadde nok variasjon til at jeg synes det gikk greit. Men det skal sies at jeg gikk aktivt inn for å prøve nye måter å løse banene på når jeg spilte de om igjen. Så det er nok lett å bare komme inn på de samme rutene som sist, og det er litt synd at de ikke la opp til litt mer variasjon på banene. Og når vi er inne på ting jeg synes er litt skuffende, så kan jeg si at jeg skulle ønske det var mer rom for enda mer kreativ bruk av miljøet rundt deg. Du kan noen ganger bruke steiner, paller og så videre til å eliminere fiendene dine, men det er generelt litt lite av dette her. Og i et spill som er litt crazy og absurd til tider, synes jeg de kunne fint tatt seg friheten til å la deg som spiller gjøre litt mer crazy ting også. Men utenom dette synes jeg at gameplay-elementene er gjennomtenkt, velfungerende og smart designet. Shiver me timbers. What? Shiver me timbers. Huh, that's a fancy phrase for a skelly to say. Shiver me timbers. Let me feel your skull for a second. No, shiver me timbers. You know, you need to go to the sick bay. Don't shiver me timbers. Når du ikke holder på med å spille gjennom en bane på en øy, så bruker du dødtiden din ombord Red Marley. Her kan du oppgradere dine crewmates sine evner, trene på egenskapene til dine crewmates i egne treningsrom, og ikke minst så kan du gjennomføre små sidehistorier til hver av karakterene. Og disse små sidehistoriene er med på å gi litt mer personlighet og liv til de åtte karakterene du får spille som i storyen. Jeg synes dessverre at det her manuset og pacingen har fått minst oppmerksomhet under utviklingen av spillet. Pacingen er treg, spesielt når du samhandler med NPC-skjeletter som jobber på skipet. De snakker så utrolig tregt at jeg holder på å bli gal. Det var gøy første gangen et skjelett åpnet munnen sin, men andre gangen så skjønte jeg hvor dette her var på vei hen. Og for å være helt brutalt ærlig, så føles det ut som at det var en person i teamet som synes dette var en veldig morsom idé, og pitchet den ideen til resten av teamet sitt. Og så var det ingen andre som stoppet opp og sa, «Er kanskje dette litt for mye nå?» Og resultatet, ja, det ble at dette ble dratt alt for langt ut. Plan, doktor. At your service. Now what's the problem? Think. Hard. Let me hold on to your skull for a second. Men det er ikke bare skjelettene som blir problemet mitt her, fordi sidehistoriene føles ofte litt tomme og lite engasjerende. Det er veldig mye gå hit bort og prat med han, og så hent litt gress her borte og snakk med henne, og det føles så tregt og så ute av kontekst til den historien som fortelles ellers. Kanskje legger jeg ekstra merke til det, siden jeg synes storyen i spillet selv fungerer ganske godt. Ikke veldig godt, med masse spennende twister og overraskelser, men solid nok til å være en hovedstory. Og det gjør da at disse sidehistoriene blir litt forstyrrende. Og manuset er også tynt til tider på disse sidehistoriene, og det fylles opp av vitser som, ja, ikke akkurat får meg til å le. Så hvordan ble du The Marley's ship, doktor? Du kan si at jeg ble inn i rollen. Not having any of that, eh? Ah, well. Der spillet skinner, derimot, er den stilen de har gått for. Pirattema har de mestret på en veldig god måte. Karakterene har kanskje tamme sidehistorier, men personlighetene deres skinner igjennom i stemmeskuespill, artstil og deres spesielle evner. Jeg ble veldig glad i flere av disse karakterene, bare basert på hvordan, vel, hvordan de bare er. Og det gir meg skikkelig Pirates feel. I tillegg så har du en skikkelig fengende musikk som bærer opplevelsen og tematikken igjennom, og det gjør at jeg virkelig lever i den verden som presenteres foran meg. Pirattema har alltid vært noe jeg er skikkelig glad i som underholdningsobjekt. Jeg har veldig sjeldent mislikt noe som er gjort i denne settingen. Og helt siden jeg ble introdusert for Kaptein Sabeltann som liten, så har jeg kost meg skikkelig med dette. Og det har jo dukket opp i flere spill og filmer, spill som Sea of Thieves,
og ikke minst Assassin's Creed Black Flag. Oh my god, jeg elsker det spillet! Og så klart filmer og serier som den fantastiske Black Sails, og ikke minst Pirates of the Caribbean. Men likevel så føler jeg ikke at det er veldig mange spill og filmer med pirattema, så jeg blir veldig glad når det først kommer ut. Shadow Gambit vil derfor gå ned i historien som et av de nevneverdige piratspillene for meg, og jeg vil nok huske det for sin veldig tydelige stilretning. Jeg skulle så veldig gjerne ha snakket mye mer om Shadow Gambit, for det er veldig mye mer jeg kunne ha gått inn på her. Men det aller viktigste jeg ønsker å få frem er at dette er et skikkelig piratspill, som virkelig får frem den estetikken og følelsen. Videre så er det et veldig underholdende strategisk snikespill, som regel mestrer sine gameplay-elementer. Til tross for litt mangel på variasjon i baner, og så klart skulle det også være mye mer tilpasset utfordringer til karakterene. Dessverre så trekker det en del ned at sidehistoriene ikke når det samme nivået som resten av spillet, for disse sidehistoriene kunne virkelig vært løftet opp på et høyere nivå. Hovedstoryen fungerer også ganske greit, men jeg synes faktisk at siste akt var unødvendig lang. Og i tillegg til det så kunne mer variasjon, mer bruk av omgivelsene dine, og mer crazy lekenhet gitt Mimimi Games en avslutning i toppklasse. Jeg skulle virkelig ønske at jeg kunne gitt Mimimi Games en toppscore, nå som dette er deres aller siste spill, men jeg gir Shadow Gambit The Cursed Crew en veldig sterk 7 av 10. Tusen takk til en av våre Patreon-backere, Anders Viger. Det er bare å finne fram skattekartet og din favorittspade, for jeg vil ha med deg ombord mitt skip i jakten på Level Ups fortapte skatt. Splitter mine bremser! Nei, det heter ikke det. Bremseil! Arr!